Alright, ok, skal vi se her da. Hva slags kule ting kan vi egentlig gjøre inn på serveren her? Ok, skal vi se her da. Hallo? Er det noe jeg kan få fra deg, eller? Noe jeg kan kjøpe fra deg? Skal vi se, kanskje jeg kan gå inn til deg? Kanskje det funket? Ok, skal vi se her da. Du har ikke noe spesielt, du. Skal vi se her da. Kanskje du kan gå til kompisen din på andre siden nå og se om du selger noe spesielt, du. Her var det dessverre ingen. Her er det noe shopping-ting etter annet som jeg ikke er så veldig interessert i. Jeg er i alle fall interessert, veldig interessert i Bed Wars, som vi skal ta og så spille nå. Men skal vi se, hvilken Bed Wars skal vi ta? Det er så mange spennende maps eller pakker her nå, så det er så mange gode muligheter. Ok, skal vi se her nå. Vi har Canvas, vi har Campsite, vi har så mange nye maps, vi har så mange nye og kule maps. Men vet du, i dag så tror jeg har lyst til å spille et ganske nytt og ganske fett map. Aspen, det kanskje kan bli ganske underholdende. Så da må jeg ønske alle sammen hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag, folkens, så er vi tilbake med en ny video med Bed Wars, den gangen her på Gomme HD. Og hvorfor det på Gomme HD, det skal jeg fortelle deg veldig snart, så fort vi har kommet oss inn i gamet. Skal vi se, vi har et halvt minutt igjen her nå. Skjer det veldig mange andre som har i svarte som skjer her nå. Jeg bruker det å være en parkour her da. Ok, det må vi ta oss og sjekke ut. Det må vi ta oss og sjekke ut. For det bruker jo å være en parkour her. Skal vi se, jump and run start. Ok, skal vi se, whoop. Oi, ok. Jaha. Det var litt spesielt. Det var litt spesielt. Men uansett, da er 5 sekunder til vi starter. Det er Bed Wars på et map som heter Aspen. Så nå er jeg spent på hva det er for noe, for det her var et nytt map som jeg aldri har prøvd før. Men yes, hjertelig velkommen tilbake. Det skal ikke være. Her ser jeg senga er også. Og vi må egentlig bare starte å rushe inn til midten. For akkurat nå så er klokka, skal vi se her nå. Klokka er nå, først og fremst klokka er rund. Det er den første gang, men klokka er nå digitalt 22. Altså klokka er 22:30 på natta. Eller mot kvelden blir vel. Og det her er filmen på søndag. Rett før jeg skal dra til Sandefjord. Til Sumaris. Eller Ulrik som han har hatt det. Og jeg har nettopp brukt ca. 30-40 minutter på å rekorde på PvP hos, men dessverre så kunne jeg ikke legge ut det for nå, folkens. Nå må jeg ha en liten sånn, hva heter det, en liten tordentale igjen. Jeg føler at jeg har det egentlig også ofte, men jeg må bare ha det igjen. Og for enkelte dere, så dere, jeg har veldig, veldig, veldig lyst å spille med dere som ser på kanalen min. Men da må dere dessverre ikke target meg, for at det som skjedde på den recordingen, det var at jeg brukte seriøst 30, jeg brukte altså en halvtime på å, nei vet du, de targetet oss som bare rakkeren hele gule laget. Oi, nå dør vi, nå er vi død, ja, senga vår er da nå. Å, nå bare spring, Master Paddy, du er OP, du er OP, nei han døde ikke, han døde, så bra. Ok, nei, for at hele det gule laget targetet meg. Og nesten hele grunnet, og noen fra bålaget også taget til meg. Så da, seriøst, da brukte jeg en halvtime av recordingen på å se på at folk kom over brua våre, over og over og over igjen. Så seriøst, en halvtime med gameplay, hvor jeg rett og slett sto og slo ut spillere fra et annet lag hele tiden. Konstant hele tiden. Så det ble litt underholdende, så derfor måtte jeg bare leave game og si beklage, men jeg kan ikke postet det her på YouTube på at dere taget masse masse. Så derfor kan ikke jeg lage en recording ut av det. Beklager så masse. Men sånn må det bli. Så her kommer ikke til å recorde noe mer på PvP Heroes, så lenge det ikke er med noe andre, for eksempel Mitch eller Valde eller Kaim eller noe sånt, før PvP Heroes har skaffet seg et nick. Så det er det det resulterer i, rett og slett. Skal vi se, oi, ok, det er du ja, ok. Skal vi se her nå, hvor ønsker dere å ta meg, eller ønsker dere å ta den andre, hva gjør ønsker dere å gjøre? Det er store spørsmålet, det er kjempestort spørsmålet her, så. Ok, nei, men kom igjen da, ok, gul lag, du må ta den, kom igjen, kompis, tjen, åh, for sent, det er for sent. Du er for tre, kompis. Kom igjen, ta den, åh, herlig. Så bra at du akkurat tok igjen, og så bra at dere har blokket av med kista. Det er supert at dere har gjort, altså. Ok, nå er dem som har buet, det vil si at da må vi være litt sånn, da må vi være litt defensiv. Ok, herlig. Åh, han slår ut. Så bra. Vær så snill, ikke ta dere her. Please. Ok, kom tilbake. Vi må bare springe tilbake så fort vi bare kan, for nå må jeg bare ha de tre gullene som forsvant. Plutselig helt random, ok. Men
Ok, så de lager en suicide ship, eller et eller annet, hva den kaller det her. Så det tror jeg vi skal gjøre, det er Sofia, det er den veldig vakre Sofia som kommer seg opp. Men den er grei. Skal vi se her nå, vi bare legger gullet her. Du så sikkert noen skal du ta det, det gjør du vet du. Det... Ok, da får du ta gullet. Skal vi se, nå kommer du å komme etter deg vet du. Nå kommer du til å komme til deg. Det var han som tok gullet vårt, og så tok han, ikke bare tok en gullet, men han tok faktisk... Ah, søren altså! Ah, ok. Det der gikk ikke som planlagt. Det der gikk absolutt ikke som planlagt. Ok, så var han som tok gullet vårt, og laget seg en bue ut av det, for at jeg var for... Jeg var skrekt å pipe når jeg hadde tre gull på meg. For det er egentlig ganske masse. Men vi prøver på nytt. Bruk en halv stack på smooth sandstone, og bruk en halv stack på bronze. Bruk noe på armor, og bruk noe på den der. Og leas. Herlig. Så bra. For nå vet du, nå har vi sjansen på å komme oss av midten her nå. Men jeg må være litt defensiv her, for at du ser her nå at det er hun Ellie her. Som prøver å finne på noe lurier. Eller kommer hoppe ut av der. Det funker også fjell. Det funker også ganske fjell. Ok. Vi er tilbake i midten, det skal skje nå. Hvilket lag er grønn har en spiller igjen? Det er han som jeg sitter på laget. Blå er der. Gul har tre spillere, de har blokka seg av. Ok. Venter bare på en sånn en sånn refresh fram her, skulle du si. Sånn at det spawner mer gull, for at jeg vil gjerne ha noe. Nå har vi, skal vi se, 4, 5, 6, 7. Det er vi 7 sikker. Og det er bra, det tror jeg akkurat jeg trenger. Hvis ikke han hjelper av noe. Ok, sør nå. Å, han tar oss, absolutt ikke. Akkurat ikke. Herlig, og der kommer en rød. Supert, du klarer å ta han hit, sånn kompis. Du klarer å ta han. 28, ok, jeg kommer hjelpe deg, vet du. Of course, kompis. Men vi skulle gjerne hatt ett gull, ass. Vi skulle gjerne hatt det. Da har vi nok til sverd også. Jeg føler ikke at bue er så veldig viktig her nå, men jeg føler at sverd er viktig her nå. Ok, jeg ser det, skjøvla. Pekstor mods, jeg ser det. Skal vi se her nå, har gul lyst til å smitte ut, eller? Gul lyst til å smitte ut. Så bra. Det funker jo egentlig. Filler den daskepinnen, ass. Daskepinnen er oppe. Åh, seriøst. Det var... Åh, jeg er så redd for at den skal ta meg, ass. Jeg er så redd. Jeg er så redd for at den skal ta oss. Det funker ikke lenger at vi er her. Vi må prøve å ta ut alle fra blå base. Må ikke du smykke meg ut, kompis. Og da skal jeg ta ut. Vet du. Kom igjen. Kom igjen. Hvor er den? Der er vi, vet du. Herlig. Og du, kompis, du må ikke gjøre det der lenger. For da dør jeg, ikke sant? For da dør jeg. Men det var sånn at du kan accesse gullet som var inne her, vet du. Det var vel noe sånn. Men så lenge det gule basen ikke kommer seg mot oss, så lenge vi kan bare holde dem unna, så er jeg fornøyd, da. Så er jeg fornøyd i massevis. Men da trenger jeg også en pickaxe, og det har vi råd til nå. Så da skal vi springe og lage det, først og fremst. Vi må gjøre det. Takk, ta bare dere gullet ut av der. Sånn, sverd, hallo kompis. Du er der, så bra. Så har vi også en iron pickaxe. Har vi også noen andre ting av noe strength. Er det dem har den fra? Hva du sa? 7 sikker, så får vi strength. Ok, men 7 av dem har vi ikke. Det har vi ikke. Vi har ikke 7 av dem. Ok, nei, men da er jeg klar for fight. Vi trenger mer blocks, vi trenger mer mat. Dette går ikke. Hvis vi skal så lite, så dør vi fort, ass. Da kan vi egentlig bare si ha det bra med en gang. Oi, den... Ok, vet du, jeg må slutte tull. Ok, kom her, Fredrik. Dette klarer du. Du klarer det her, Fredrik. Du må ha liksom den spesielle ånden i deg. Det har gitt mye mening, ikke sant? Nei, ikke noe skepinne her nå. Åh, seriøst, det var så nærme. Vet du, det er så insane her at han klarer å skytte oss ut. Vet du, dere aner ikke, ass. Det er så nærme. Kom igjen. Ah, sør nå har det blitt så vanskelig hvis den er med å gjøre sånn her, vet du.
Vaskepinn. Ah, steike. Det er et spekter her som jeg er faktisk ganske redd for det askepinnet nå, faktisk. Åh, sør nå. Åh, steike. Åh, jeg er så redd for askepinnet, ass. Jeg er så redd for askepinnet, at det... Sånn seriøst, jeg er så redd for askepinnet her nå. Jeg er så redd for askepinnet, at jeg har aldri vært med reddere for den askepinnet her. Åh. Jeg er så redd for den askepinnen her nå, at dere aner ikke hva det er for askepinnen her nå. Jeg tror jeg aldri har vært det her, men seriøst å være hjemmebane. Åh, steike hvor ut det er da. Åh, herregud hvor ut det er da. Jeg tror dere aner ikke hvor redd er den askepinnen, ass. Akkurat nå, så er det en ting som skremmer meg, og det er askepinnen. Ingenting annet. Askepinnen. En ting som skremmer meg. Jeg hadde på volumet alt for høyt. På Minecraft, så har jeg bare hørt den lyden her, sånn skikkelig ut. Det funker ikke. Men det som funker at jeg kan gjøre det her, det funker. For her kommer ikke dere inn, vet du. Eller kanskje dere gjør det. Kan vi se, det er, åja, det er mitt lag det der. Ok, so that's why. What is it? That's why. Men vi vil møte i alle fall det laget der. Det er veldig bra. Nå kjenner de mot vår base, tror jeg. Men de kan ikke ta basen vår, for vi har kista og hele sulamitten. Ricky, ikke prøv på noe dumt nå. Åh, Ricky, you son of a sneaky man. Ikke prøv på noe heller. Blå har... Du, blå har jo ikke... Kom igjen, herlig. Åh, det er to skrien, Og vi har fortsatt våres seng. Så bra. Vi har fortsatt sengen våres. Vi kan fortsatt respawne. Herlig. Nå måtte vi noe rød. Rød base. Rødt lag. Så bra. Spørsmålet. Blått lag. Mitt spørsmål til dere. Har dere en bue? Yes or no? Det er spørsmålet mitt. Det skjer vi veldig snart her nå. Kom igjen, ærlig, og kom igjen. Jadda! Åh, jadda! Woohoo! Yes! GG, well played. Det må jeg egentlig si. Så bra, vi vant i matchen her. Den tok 15 minutter, daskepinn. Altså, det er en stufe her i chatten. Men yes. Åh, den daskepinnen der var virkelig... Dette tror jeg var hjemmebane til daskepinn, altså. For den der funket ekstremt bra. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stå videre her. Ta gjerne og klikke igjen en tommel opp til gjerne, og så husk å kommentere. Ta gjerne og abonner, og så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser det på skjermen her nå. Så må du gjerne også huske å abonner på kanalen også, så får du huske å ha en fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.